Ok, nå tror jeg vi har alle favoritttingene til Abuletas bursdag. Favorittmusikk, merengue. Favorittsnacks, marshmallows. Favorittfarge, blå. Ferdig! Nei. De siste 100 ballongene er bak her. Siste 100? Prompeparty! Vi har ikke tid til prompeballonger. Festen er i morgen, og jeg har ikke funnet ut hva jeg skal gi til Abuleta i gave. Det må være helt rått. Dette er en stor, stor bursdag. Fyller hun ikke 73? Jo, men gaven må være like spesiell som det hun er. Den må få henne til å gråte. Nei, vil du få bestemor til å gråte? Ikke gråte. Glad gråte. Så hun ler høyt, slår seg på kneet og sier «Men kanta!» og får tårer i øynene. Da vet jeg at hun virkelig liker gaven. Hei! Du kan jo lage en liten bursdagsvideo. Hun elsker jo filmene dine. Ja! Jeg kan lage en hyllestvideo til Abuleta. Så magisk, så episk og helt perfekt. Jeg får en visjon. Jeg ser lys og musikk og dansing. Og den store finalen, en hjertelig tale fra undertegnede. Ai, Carino, det er bare en liten bursdagsvideo. Karma, Switch, kom igjen! Vi har bare én dag på å lage tidenes beste video.